gjort nå? Du skal være ute. De to skal være. Ikke disse her i partiet inn. Hva er det du skal nå? Skal du... I dag skal vi pynte kakehus, eller pepperkakehus. Se der. Gingerbread house. Se der. Og vi skal pynte det, så kan dere lage dette hjemme og pynte det. Og trykk på like, og trykk på bjella, og abonner. Og vi lager mange videoer, så dette blir bra. Skal vi nå... Skal vi starte? Ja. Ok. Kan da ta... I dag, da skal vi ta glasur. Det er lurt å ta dem i varmt vann, fordi da er det lett å trykke på. Så er det ganske hardt, men det står også informasjon bak. Dette er veldig fint, og ta hvor mange... Dere må ikke hende, men dette er veldig fint. Ja, Atma, er hvit. Ja. Nå må du ha hvit da, for ikke? Ja, grønn. Har du hvit? Ja, nå har jeg grønn til hvit. Ja, grønn. Ja, men hvit, så er det ikke... Har vi... Du der. Nei, så vil jeg... Bare... Det er god, men jeg kan ikke spise det. Jeg kan spise pepperkakken. Sånn, det er plass, Karina. Akkel, akkel.